Velkommen til Ti Kjappe med Ola Brynildsen. Ok, Ola. Hva er det beste med å være fotballspiller? Driv med det du elsker. Siste serien eller filmen du så? True Story med Kevin Hart. Nevn en hobby du har. Gaming, ja, med kompiser. Favorittartisten? Ed er jo stabil, da. Ed Sheeran. Favorittlag internasjonalt? Liverpool. Hvem var ditt første fotballidol? Første fotballidol? Ronaldinho, kanskje. Første jobb? Må være fotballspiller, da. Ikke, ja. Hva er består drømmedaten av? Ut og spise på en fin restaurant, dra hjem, tenne noe lys, kjøpe noe god vin, poppe noe popcorn og ja, kose seg. Hvis du hadde fått tilbud om å signere en ny kontrakt med Molde, hadde du gjort det? Push it to the limit, I can't go no more.